Hei hei! I dag tenkte jeg å vise dere en enkel sommermakeup. En sommermakeup som funker både til jobb hvis du fremdeles ikke har ferie, men like godt i parken og ikke minst på stranda også. Sminken jeg bruker for eksempel beskyttende. Jeg bruker et foundation pudder fra Clinique med solfaktor 30. Det bruker jeg hver dag, et veldig godt grunnlag, for da kan jeg bare gå rett ut i parken etter jobb også. Jeg kommer til å bruke litt solpudder for å forme ansiktet. Vannfast mascara, bare for å markere øynene noe, så for å få litt farge skal jeg bruke en vannfast lipgloss, en veldig god en. Så følg med, det går kjapt også. Enkelt og fresht på sommeren.